Går det bra så langt, Iver? Ja, det går kjempefint. Vi kunne jo ikke fått bedre vær enn dette her, da, så alle blir jo fornøyde og gleder seg til en nydelig tur. Hvor mange er det som er med i år? Det er ca. 820 påmeldte, og så er det vel litt frafall sånn i siste liten. Med så mange mennesker så er det litt for å etter hvert som skjer med enkelte, da, men det ligger vel oppunder 800 hvertfall. Så det er ny rekord i år. Og folk smiler? De er kjempefornøyde og glad. Så vi har oppmuntret de så godt vi kunne i bussene oppover. Det går 6 busser. Og så kommer det nå, dette er bussen fra Beitostølen til Vangsjøen. Så kommer det da 4 busser senere hit fra Danebu til Vangsjøen. Og så hadde vi 6 busser fra Danebu til Beitostølen i dag morges. Så det er stor trafikk. Hvor lang er hele løypa fra Beitostølen til Danebu? Den er bare 6,5 kilometer mil. Og fra Vangsjøen til Beitostølen er den? Det er halve løpet, så det er 35 kilometer. Og herfra er det ikke noe tidtagning, så det er meningen at folk skal hygge seg og ha en nydelig, koselig tur tilbake til Danebu. Jeg så det var nydelige løyper her. Ja, de har jobbet sterkt med løpetraséen. De holdt på i går i kveld og i natt og på morgenkvisten, så etter forholdene, de har hatt en kjempejobb da, med at de har harve og hardt føre. Våren kom en uke for tidlig på oss, men jeg tror disse løpemannskapene de gjør vanligvis en kjempefin jobb, så da regner jeg at det er fullt i orden. Her får jeg en banan. Det er fantastisk. Dette er forskudd på påske. Det er helt nydelig. Jeg håper jeg tar den halvveis. Absolutt. Det er alltid sånn vær, er det ikke det? Ja, minst 1000 neste år. Skål!
Jo, nå det morsomt å være i målområdet, for dette har vært fantastisk. Det så mange blide og hyggelige mennesker, og alle fornøyd med løyper og vær og føre og alt som er. Selv om det har vært hardt, så har ikke det gjort deltakerne noen ting. De bare er fulle av lovord, og det gøy. Det morsomt å arrangere. Det mange som sier at dette er en av de bedre rennene, ja. Og det 11. gangen, som jeg sa tidligere, så ja. Og de vi snakker med, de skal komme igjen neste år og flere, ta med flere venner.